treninga går i Andebu. Denne bloggen skulle egentlig handle om mine forberedelser til finalen i Baltic Cup neste helg. Men allerede mandag, etter trening for Heidis gård, så ble jeg utsatt for en ulykke nede i ridehuset her hjemme på gården. Siden skaden nå har skjedd, og jeg sitter her med armen min i bind, så vil jeg gjerne benytte anledningen til å snakke litt om sikkerhet rundt hest. For jeg har fått meg en skikkelig lærepenge etter dette. Det som skjedde meg, var at jeg skulle slippe den ene hesten min i ridehuset. Og det gikk som vanlig litt i det forteste laget. Så jeg glemte å snu hesten min før jeg slapp. Og pang, sa det. Selv om dette endte med verdens største blåmerke på min venstre arm, og min høyre arm er knekt tvert av, så hadde jeg kjempeflaks. For dette kunne endt mye, mye verre. Så jeg vil oppfordre alle, både barn og voksne, til å bruke hjelm ved all håndtering av hest. Det er også kjempeviktig at vi snur hesten før vi tar av leitau og grime. Dette gjelder i boksen, i paddocken, på beite og i ridehuset. At du holder roen og er konsentrert ved all håndtering av hesten din. Det er også viktig at du har klær som ikke fladrer, og sko som er egnet til stallen. Og ikke gjør som meg, ja. For før vi lagde denne videoen, så gikk jeg i joggesko og flipfloppers. Tusen takk for at akkurat du ville se min blogg, og jeg håper du vil se den både 2 og 3 ganger til. For det er i stallen og ved all håndtering av hest skadene skjer, og ikke på banen. Tusen takk, og lykke til med din hest.